Bare går ut av den der. Og tar opp den andre i dag som vi skulle behandle, var den nummer tre. Og knytter seg da mot en, som dere ser, så ligger det en sånn add-in i PowerPoint. Det kan alle laste ned. Og da kan dere lage en liten sånn sak her oppe som forteller hvilke slides som kommer. Sånn. Den er veldig enkel å bare legge inn på. Da ser dere hvilke punkter den kommer på. Og så dette er egentlig bare punkter for hver slide som jeg har her oppe. Det er den øverste. Det jeg skal behandle i dag, det er vel da en kort introduksjon på to slides. Jeg skal se på regresjonsmodeller, jeg skal se på modellering og på dette med volatilitet. Og så skal vi oppsummere litt. Om vi kommer helt i mål i dag, det får vi se. Regner med at dere, hvis det er noe som dere vil spørre om, så sier dere som vanligvis det dere mener. Sånn. Så her er det vi egentlig ønsker å oppnå, og hva vi skal anvende det til. Og da er det vel egentlig det vi skal også se på senere. Vi skal bruke disse modellen til å se både på de forskjellige finansielle teoriene som vi har dekket. Her under ganske avanserte modeller, både mot kapitalverdier, kapitalmarkedet. Vi kan ikke dekke absolutt alt, alle finansielle teorier, men vi skal dekke noen av det. Og hvis det er noen som ønsker å bruke det til andre ting, på andre finansielle teorier, så er det veldig enkelt å kunne benytte det og utvide det ut fra det som dere allerede kan. Jeg kommer for eksempel ikke til å dekke sånn hendelsestudier, for eksempel når du tar en stocksplit, en split på aksjer, så er det en sånn event studies. Det er akkurat den detaljen rundt det, men det er en veldig enkel sak å utvide, slik at dere får lett inngang til slike ting også. Og så skal jeg se litt på prediksjoner på basis av den der. Og alle modeller, alt som jeg vil si, det er alltid gunstig å ha fundamentale verdier bak når du kan bygge en slik modell. Slik at det ikke blir bare teknikk. Selv om det blir en del teknikk, så det er alltid smart å dekke den der først. Og det vil jeg si til dere, skriver dere en oppgave, så er dette med å bygge det på basis av en teori, en idé om hvordan ting skal være, ja, det er helt kritisk. Ellers får ikke du publisere heller. Men hvis du har den basisen, og så bruker du det, utvikler metoden til det, og veldig bra. Og hvis du vil ha det så langt at du går ut på, faktisk på markedet, så kan du faktisk bruke det til å handle. Og det er, vær litt forsiktig med det da. Du må i hvert fall teste ting. Og vi skal se på slutten her da, så skal vi si, når du har sånne kovariansstudier, så vet du hvor kovarians er viktig for KAPM og slike ting. Her dekker vi det. Du kan faktisk modellere det innenfor slike modeller som så det er. Men det gjelder jo ikke bare KAPM, det gjelder jo egentlig arbitrasjeprising, ja, hva som helst. Ok, vi dekker da en enkel oppsett, så det går an å få det. Det er vel bare å si at hvis du har en stasjonær sak, du må passe på, vi skal komme tilbake til dette med stasjonaritet. Men det er veldig vanskelig å jobbe med priser her, for eksempel, for priser er ikke stasjonære. Men for eksempel en endring her, det er en pris, får en konstant, hvis det er drift i den. Hvis den drifter oppover eller nedover, det er oppe alt dette som. Og så kan det gå til en stokastisk variabel her, x. Hvor mye kan den x-en forklare den der? Og denne faktoren her er egentlig bare en kallaks helning du får på den køen. Fordi dette er jo en klassisk oppsett, så dere kan bare tenke sånn som det er. Den ser slik ut. Og så har du x-en, eller hvis du vil ha det, så har du x-en der. Så får du en kjæring på x-aksen, eller på y-aksen der. Og så får du en slope. Og den slopen her, det er beta 1. Og den der er beta 0. Så enkelt er det. Så det er ikke noen store saker.
Og da kan du godt si det er det som er feilleddet der. Det er disse punktene her som ligger rundt i det mørkere her. Og så måler du egentlig bare avstanden inn til kurva. Det er den feil. Så det er bare distansen her. Jeg bare også beskriver det. At det der er er epsilon. Husk på at det er en rett linje fra punktet rett inn til linjen, og den skal stå helt loddrett på. Utvider den til flere faktorer, da begynner det å bli vanskelig å vise grafisk. Men det er akkurat det samme. Det er ingen forskjell. Igjen en konstant, og så får du mange x-er, slik at du får flere dimensjoner her. Og det er vanskelig å tegne. Og så legger dere merke til hva jeg kaller dette. The regressed. Det er den der. Og så alle disse uavhengige variablene bakover her. The regressed. Sånn. Og det er litt viktig at dere bare merker dere først at den til venstre er dependent. Og er ofte kalt da the regressed. Hvor jeg skal utsette den til norsk, det vet jeg ikke. Og så det uavhengige variablene som ligger bak her, x-ene bakover. Det er då det independent, uavhengige variablene. Då er vi trygge på hva vi snakker om. Så då er vi enige om at dette her er linjære funksjoner. Så regressen her, jeg rett og slett stipulerer denne modellen at dette er en linjær funksjon av disse x-ene. Men det kan tenke dere igjen, en klassisk modell som kappe. Hva er det den prøver å si? Jo, da plasserer du markeret der. Endring i markeret. Skal det jo forklare endringen? I for eksempel Statoil Aksjen. Her for eksempel så ser dere endring i. Altså å si at det er igjen Statoil Aksjen. Og så har vi med oss da forskjellige variabler her. GDP, altså bruttonasjonalprodukt. Oljepris. Renta. Markere. Litt farlig å ta inn markere samtidig, men ok, fordi det blir ofte samme variasjon her. Så det passer dere vel for korrelasjon. Men det skal vi helt sikkert dekke underveis. Så hva T-en står for? Det kan også være både en den x-ene kan både være randomisert og ikke. Og du kan merke det at du kan bare ha en sånn sak observasjon og mange x-er og mange y-er. Og da har du då stort sett en sånn tversnittsdata for the different units på forskjellige ulike tidspunkt. Men du kan også ha en paneldata. Og hva er panel? Ja, da går du begge veier. Der er den. Og den er den. Og da har du faktisk for ett selskap for eksempel, for Statoil, så har du observasjoner i mange tidsperioder. For eksempel i 10 år. Samtidig som du har alle x-ene bakover. Da har du et panel. Og da, det kan vi også løse. Det vil dere også få i løpet av kursen. Så dere får hele pakken her nå. Så da har vi med oss en klassisk regresjonsanalyse. Hva er det den forutsetter? Ja, den klassiske regresjonsanalysen forutsetter følgende. I snitt så skal feilen være null. Så det er vel det vi forventer. Og det er sånn også han tenker modellen. Slik at feilleddet, der prøver å få feilleddet, det kan godt være svinger noe voldsomt. Det kan det være. Men snitt av det forsøker han å få til null. Vi forventer også at dette har en konstant varians. Slik at den der sigma i andre, som det burde stå der. Sånn ser det der. Sigma 2. Ikke S2. Men det er bare å gå inn og sette symbol på den der, så er han sigma. Så den skal være varians, sigma i andre. Og så at vi sier at disse ET-ene her, eller epsilonene, fra periode T til T minus J,
er null. Og det vil si at det er statistisk uavhengig over tid. Og da må det være slik at den jorden må være forskjellig fra null, for variansen er lov til å være forskjellig. For forventningen til ET og ET, det er den der. Sånn. Derfor setter jeg den lik forskjellig fra null. Da vet jeg at T1-et, jorden, er da en eller annen plass vekk ifra. Og husk på at den kan både være da negativ og positiv, slik at den bare både foran og bak. Og den skal være uavhengig. Alle være null også. Disse her uavhengige variablene antas ikke være stokastiske. Altså det er en viss systematikk i det. Not random, men det vi må, den tror jeg, ja. I aller fleste tilfeller så bruker vi den og antar vi at den er tilfellig. Og så disse her. Samtidig, på knyttet med alle disse x-ene, de må ikke være perfekt linjært korrelerte. Det vi kaller ofte sånn multikollinearitet. Så hvis du har en varians med x1, x2 her, x1, x2, så hvis du har en varians, kovarians-matrise, så sier vi det at variansen er greit, den diagonalen her. Men den korrelans, denne her korrelasjonen her, den må ikke være 1 her, altså. For da forklarer jeg akkurat det samme. Og da er det, får du antageligvis bare tull ut, altså. Derfor så vil alltid være en test på denne korrelasjonen mellom x-ene i en matriseform, sånn som jeg har satt opp her. Og det er en del av jobben deres, før dere gjennomfører analysen. Ja. Det, vanligvis er korrelasjon da, den strekker seg fra minus 1, og så sier jeg bruker den roen overfor korrelasjon opp til 1. Der er den perfekt positivt korrelert, der er den perfekt negativt korrelert, så har man ligget en plass innimellom her. Og jeg vil helst at den ikke går utover 0,3, minus 0,3, og til pluss 0,3. Hvis den gjør det, så forklarer antagelig variablen akkurat det samme. Og så husk på at differensen mellom korrelasjon og kovarians. Så kovariansen, korrelasjon, ærlig kovariansen, jeg bør ikke skrive variabler her, og så deler du på standardavviket. Hvis dette her er x1 og x2, så tar du, deler du på standardavviket til x1 ganger med standardavviket til x2. Da får du korrelasjon mellom 1 og 2. Men dette får jo dere ut direkte ut av. Og der er sånn korrelasjonsanalyser og alt mulig sånn du kan sjekke på når du har lest inn dataen. Slik at du får sjekke den der. For hvis dette her er større enn det der, altså ligger utenom, altså mindre enn minus 3, minus 0,3, og større enn pluss 0,3, så må du være forsiktig. Noen ganger kan det gå opp til 0,4 og uten at det skjer noe, men litt sånn. Ikke la ta den fra absolutt den grensen. Og så sier vi det at i teoremet, Gauss-Markov-teoremet, under forutsetning 1,6, så er denne her best linje unbiased. Og da er det best linje unbiased estimator, blue. Og når vi snakker om blue, ja, da er den perfekt. Store bokstaver. Og da har vi, her ser vi typisk her at den der er ikke tilfredsstilt. If the other assumptions er da tilfredsstilt, og uavhengig, så vil OL-estimatoren være blue estimator. Så da har jeg fått dekket den. Så den kan vi ta vekk. Det eneste vi må teste, som det står her, korrelasjon mellom feilledd og x-ene. Og det vil dere se spesielt i paneldata. Der er en egen test på å sjekke om feilleddet er korrelert med x-ene. For hvis det skjer,
så er også resultatet ditt feil. Beklager. Hvis du da involverer også her i denne y-en her, hvis vi går litt tilbake igjen, og så tar vi med oss yt, og så legger vi den bak her. Hvis du tar med deg yt minus 1, yt minus 2, yt minus 3 og så videre, da får du en sånn leggere variabel av den der på høyre siden. Men det er lov. Det er historikk det. Så det kjenner du. Så er det lov å bruke. Men vær bevisst på at hvis du gjør det, så har du noen problemstillinger her. Han vil ikke helt være blue. Han vil be a bit biased. Although, den vil være konsistent. Og igjen, så kjører vi den der, feiledet, mot disse y-ene som er legget. Sånn. Det er testen vår. Så dere ser at det er en del poenger her som vi sliter litt med, og som vi må passe på når vi kjører regresjoner. Så, men hvis dere passer på det her, så estimerer dere perfekte. Og da kan dere ikke ta den konklusjonen som dere vil. Men så det er en sånn småting, bare pass på det. Det er ikke noe vanskelig, men bare ha disse punktene med dere. Og alle disse testene, all den muligheten for å teste det, ligger i Vius. Og da bare skriver jeg den opp, som det vanligvis kommer til å se den. Hvis dere ser den i internasjonal litteratur, så denne her, Classical Linear Regression Model, CLRM. Og da har du B0, B1. Og da er det rett og slett dette vi optimaliserer. Dette er det IVUS gjør for oss. Han sier bare det at summer alle disse observasjonene, finn disse to her, har tatt, som gjør at, hva for noe, når de blir så liten som mulig. Dette kan nok merke dere, det er faktisk det er så enkelt at du kan til og med gjøre det i Excel. Bare gå på... Der er en funksjon i Excel som heter sånn optimaliseringssak. Bare beregne seg. Du kan bare estimere selv, helt tilfeldig. Gjør hva dere vil med det. Det eneste er den der han gjør. Så det er den næreste to her du skal estimere. Hva heter den? Solver! Unnskyld. Kom der. Jeg bruker den så lite av til. Det blir ikke den jeg har brukt mest med. Så, da bruker du et sånt oppsett, og det er det vi pleier å gjøre da. Men hvis du faktisk går inn i andre verktøy, så er det faktisk nok med å bruke seg x og y-ene her. Bare du har definert det. Så, x og y, y der, x der, her. Og da skriver du rett og slett dette inn i en del programvare. Men i IVUS så blir det mer den oppsettet som dere får der. Det er den dere må skrive inn. Så den her må dere, slipper dere å tenke på. Den er bare måten jeg skriver det på i enkelte andre programvare. Hva y-ene består av. Her ser dere y-ene kan gå fra 1 til t. Og x-ene kan gå fra med masse ener. Og det er alt etter hvor mange observasjoner dere har. Dette blir estimert. Det finner du der oppe. Og hvis du har sånn multiple linjære regresjonsmodeller, ja, så vil jo dette bare øke på, ikke sant? Du får en masse variabler bortover der, nedover der, og så vil betaene eksplodere antallet. Opp til K. Her har jeg brukt opp til K-stykket. Så det er ikke noe spesielt, ikke sant? Og eneste jeg bemerker dere, det er igjen også et poeng. I stedet for å bruke her av OLS, i stedet for å bruke OLS, så kan dere bruke maximum likelihood. Men da må dere ha en forutsetning om hvordan det feiledet ser ut, om det er normalfordelt. Det kan også sies at denne kan være student-t-fordelt. Bare problemet om å være lukka. Altså det vil si at det er en closed form, en lukka form på sannsynlighetsfunksjonen, slik at det er mulig å skrive ut.
Og dere har jo sett funksjonen på normalfordelingen, og dere har sett en sånn ln-funksjon som vi brukte hadde sist gang. Nå kan du bruke den der også. Husk på at sånne maximum likelihood-funksjoner ligger i IBUS. Slipp å skrive deg ut. Det er bare å si hvem du vil ha. Ok, da er vel egentlig denne vi trenger å ta med oss. Hele spesifikasjonen er gjort. Noen små ting til vi må ta med oss. Først skrive ut hvordan dette blir sjående ut mer i, sånn i full form. Sånn vi får med oss å skrive ut dette slik som det er her. En faktor, multiple. Og så ser jeg det at denne her tøddelen min den forsvinner. Det er håpentligvis så får dere det på utskriften deres. Det er en sånn tegn som det er her. Jeg bruker sånn symboltegn. Det er bare en sånn tilde. Sånn tilnærmer. Og så blir det en firkant, ser jeg på. Jeg vet ikke hvorfor. Det er umulig å forklare. Jeg bruker jo samme Windows-system, absolutt alt mulig. Og på min PC så går dette helt ypperlig. På den PC-en her så går det ikke. Så jeg vet ikke. Men det er en sånn tilde-sak. Tilnærmet. Og så har vi da den der, så har vi at den er normal, identical distributed. Null forventning, varians. Og så den normale x-en her da, den teller også normal, og den er 0,1. Altså, den er standard, normalfordelt. Antar vi også likevel at disse her, i og med vi kan anta at denne her er random, så bare sjekker jeg det at den der er lik 0. At det ikke er en korrelasjon mellom disse to. Så kan jeg se litt på første figuren, så setter jeg inn beta lik 1. Beta 1 er 1,50. Og så i parentes står det andre verdiene jeg har. Og dermed så går jeg bare tilbake nå, så viser dere et sånt plott. Dette er første plottet, og det var den der som jeg setter beta 1, beta 0,1, beta 1, 1,50 og 1. Feileddet der. Og da, ja, hva gjør jeg? Jeg bare estimerer den. Bare genererer den. Slenger den ut, og plottet blir slik. Se hvor flott han slenger seg rundt, og så trekker jeg gjennom den der linjen. Det er akkurat den trendlinjen der. Sett disse tallene inn. Den står der. Så jeg bare genererte den i Excel. Så hvis dere går inn i fronta, tar ned hjelparket til regresjon, så ser dere hvordan jeg har gjort det. Det er litt opp til dere selv. Den andre som jeg har, det er 1, så har jeg minus 1,50. Og så har jeg eksplodert feilen. Hva skjer da? Ja, først så kan jeg gå tilbake til den jeg hadde, og så den da. Da snur den. Sånn? Det er ikke tvil om at den der passer bedre. På grunn av at variansen er liten, og da ligger han seg rundt denne her svarte linja. Mens den der har mindre forklaringsevne. Og dermed så vil jeg få en, når vi skal forklare noe, kan vi ikke ha det forklart egentlig. Så må jeg ha et mål for det. Og da er jeg ute etter å finne et mål for hvor god den svarte linjen er inni dette. Og da er jeg ute etter å finne det noe sånn som vi er i andre for eksempel. R squared. Altså evne til å forklare dette. Yes? Men så er jo R i andre var jo samme for begge modeller. Men det var sikkert bare jeg som ikke klarte å endre den. Sånn. Sorry. Det skal det ikke være. Sånn. Så det er bra du passer på. Så sett et spørsmålstegn rundt den sliden. Det må jeg se på. Så skal jeg notere meg at jeg får den rett. For jeg tror kanskje ikke jeg endrer den. Det som er problemet. Ja, hadde ikke penna. Den må bare sjekke i alle fall. Du ser også det at dette er estimatet, og da blir denne feil, liksom. For det blir andre faktorverdier. Ok, kutt. Det er Excel som har lurt meg når jeg lagde til. Fordi han sletter ikke den her. Så lager jeg en ny igjen, og så blir den stående igjen. Jeg tar bare en kopi, liksom.
Bra. Noen andre ting som dere hadde? Jeg tror det skulle stemme litt her, sånn noenklede. Så legg merke til at jeg har X-en der, og Y-en der, på aksene. Og det gjelder generelt. Og når vi har bare to, så har vi den uavhengige der, og avhengige der. Og det er veldig greit at vi husker på. Og da var det lett for oss å forklare helningene. Og da kan dere tenke dere, hvis Statoil har stått der, og markedet der, så har betaen vært ned og du. Der er betaen positiv. For her får du en helning som er positiv. Så. Igjen Statoil og markedet. Hvis du brukte det som et eksempel. Hvis du har det oljeprisen, og så for eksempel norsk valutakurs, så vil du se at den har en positiv innvirkning. Den er motsatt det her. Så her kan dere trekke den konklusjonen som dere vil alt ettersom. Men pass på forutsetningene. Det er ekstremt viktig at dere sjekker hva som mulig kan gå feil. Disse seks forutsetningene. Og da var vi enige om at randomiserte skulle ikke skape noe problem. Bare sjekke at det ikke var korrelasjon mellom feil og uavhengig variabel. Da skal jeg finne en forklaringsevne. Så er jeg ute etter i andre. Hva er egentlig den forklarer? Jeg må ikke huske på det plottet jeg hadde. Så hva er målet jeg har? Jo, jeg måler de observasjonene jeg har. Og så trekker jeg fra snittet. Ja, men det er den linja der som er snittet. Og disse her punktene her, det er ytene. Og så den differansen her, som jeg tar ut. Lille her. Og så kvadrerer jeg den. Total sum of squares. TSS. Så har vi med oss den här biten här, hatten som vi hade, som vi estimerte, upp mot y-snitt. Explain sum of squares. Och så har vi den här RSS:en som är residual sum of squares. Det är bara att ta alla felledarna som du har och kvadrera. Då har jag tre felledarna, de felen som jag önskar att dra med mig. Bara klar över vad det står för och vad ytn står för. Och då ser jag också med en gång att den plus den är den. Och då har jag bara sagt ihop att den som står där, den är summan av dessa två. Det enda jag gjort. Så den är lik den plus den. Den står där. Och så då kan jag se kan jag omredigera lite grann, bara lite grann, hvis du önskar det. Och så sätter vi ut den minus 1. Så den delas på den. Och den igen delas på den. Och så vi kan rätt och slett finna ut att det är i andra. Och det är det samma. Detta blir ju 1. 1 minus. Och så den där. Gånget med den där. Och så ser jag bara att den ligger då mellan 0 och 1. Det er ikke bønn noe annet. Så det er bare en ren utvikling av disse variablene. Ja. Husk på at den der, disse her, den må bli igjen, ikke sant? Den som står foran her. Ja, så får du den der. Den står igjen her. Den står der. Men den er igjen. Så R i andre måler rett og slett andelen av variasjon. Altså hoppet her utenfor. Altså alt med å bruke 1 minus. Så får jeg den rett og slett til å forklare hvor mye jeg har forklart. Hvor stor andel har denne regionen gitt meg svar av svar? Så hvis den begynner å nærme seg 100, ja, så begynner vi å få en veldig god modell. Men det tror jeg dere skal glemme med en gang. For eksempel i en KPM-analyse, klarer dere å få en sånn, hvis du bruker markedet til å forklare Statoil sine variasjoner,
Får dere en R i andre som er større enn 0,2, 0,2 altså, så skal dere være happy. Hvis dere får den nær 100, da har gjort en feil. Skal jeg garantere dere. Så det, bare pass på det. Igjen, bare ha det som et lite moment i det som skjer fremover. Her er andre definert. Det er en adjusted der i andre som Ibius også gir. Og det er på grunn av at han tar hensyn til hvor mange forklaringsvariabler du har. Her er, hvis du har en, så bør disse to gi det samme. Men hvis du, det er i andre, og så får vi en adjusted er i andre. Som er da en liten sånn justering med basis av feilledde. Og også over den her som du har forklart. Slik at du får en så increase. En attempt measure. Den der. Og da har du tatt den K-en her. Som rett og slett teller antall parameter du har puttet inn i modellen din. Så hvis du øker for å få en bedre og bedre forklaringsevne. Så sier det at du skal prøve å forklare noe. Så tar du en variabel. Du får det her i andre. Legger du på en til. En til. Og en til, så får du en straff for hver du legger til. Altså, hvor mange K du får. Mange ekstra sånne X-er du putter inn her i regresjon. Så da har du en sånn straffesak for ekstra variable. Og da må dere merke deg noe sånt der av Keke og Schwarz sine measures, der du gjør det samme på sånne tidsseriemodeller. Det skal vi bruke litt senere. Slik at dere får et mål for hva som er gode modeller og hva som er dårlige modeller. Legg du også merke til at denne her kan bli negativ. Så har vi da den sjette her. Og da har vi den her som er normalfordelt. Og da kan dere rett og slett ta den testen her. Husk på at det er grunnen til at du kan gjøre det. At den er normal for deg. Da har du en t-statistikken. Den der, at du ser på b minus b, b hatt, så det du hadde forventet. Så du ser på den t-statistikken. Det vil si at du tester hva om han er forskjellig fra null. Deler du på standard error. Og da har han med andre ord en student t-distribusjon. Det er konsekvensen av at den er normalfordelt. Det er ikke noe annet å si om det. Det er bare slik at dere, når dere tester dette, så må dere teste den på basis av student T-fordelingen. Og da T-fordelingen, ja, og så er det den T-en som kommer ut, og da kan du også beregne sannsynligheten for den. Både T og P, T-en, og probability, som er knyttet mot den, den kommer ut direkte av IVS. Så de får dere helt gratis. Det var T-en. Den er grei. Da har du en og en variabel, liksom. Hva med hvis du ønsker å teste flere beta? Fem av dem, for eksempel. Ja, da har ikke jeg mulighet til å bruke T. Da må jeg over på F-en. F-testen. Den kommer også ut. Og den må du kanskje jobbe litt med for å spesifisere. Fordi at den kommer i tillegg til. For den er ikke nødvendigvis han gir deg sånn eksplisitt, umiddelbart. Men da må du kanskje bare be om å sjekke om disse null flere av dem samtidig. Men da spør du selv mot Ivius, og Ivius svarer deg. Så her for eksempel, da tester hypotesen at den er lik null, og den er forskjellig fra null. Og da får du testen. Det er det vi gjorde her nå nettopp. Det kan også da gjøres fra forutsetning nummer 6 normalfordelinger. Så kan du rett og slett også gjennomføre samme T-testen med den der. Men da tester jeg på 1. Men da legger dere merke til at hvis jeg kjører den regresjonen her, som kjøres med og uten nuller, så kan jeg rett og slett den F-staten, bare sett den lik null da når du kjører den. Så nå tvinger du han til null, så får du ut disse RSS-ene.
Når du har tvinget den til null. Ja, men da kommer jo F automatisk ut. Og da kan du teste rett og slett forskjellen på det. Og da variasjon, restriksjoner, og den my n her, på den RSS for de som ikke har restriksjoner på seg, Q er antall restriksjoner, og K er det antallet estimerte parametre i den ubegrensede modellen. Og da kan du rett og slett si at du kan bruke F her i dette tilfellet, så legge på linjære restriksjoner. Du kan bare legge på så mange restriksjoner du vil, og så sjekke om det er signifikant eller ikke. Og det er F-testen veldig gunstig til å kunne benytte. IBIUS har slike egenskaper i seg, og dere vil få i datalabben, så må dere gjøre det her. I tillegg, dersom det ikke er normalfordelt, så kan du faktisk likevel gjøre det her. Men da har du weak assumptions. Så det holder, uansett hva du gjør, egentlig. Det var det vi sa. Og så har vi bare kommentarer til 1-5. Hvis de sier disse ikke er tilfredsstillende, så er han ikke blue. Best linje estimator. Unbiased estimator. Dersom da feilen, dersom denne her feiledde som vi har her. Skal vi se om jeg finner det. Det er kanskje bedre. Der. Dersom det varierer over tid. Og det, dessverre, så er det det vi ser. Det er faktisk unntak å se at den er konstant. Derfor så har OLS blitt et lite problem. Det vi ofte ser er at den her varierer. Og derfor så har vi lenge den her konstanten her, så er det rett og slett heteroskedasitet. Og det er homoskedasitet. Altså, da er vi ensartede. Heteroskedasitet, det betyr rett og slett bare det at ting varierer. Vi er forskjellige. Da er variansen forskjellig over tid. Derfor bruker vi to sånne stygge begrep som det her. Homoskedasity, heteroskedasity. Det er ikke verre enn det. Det er bare å lære seg å bruke ordet. Så er ordet lenge, ikke er fremmed lenger. Og dersom feilene er korrelerte, disse her fra ulike over tid, ja, så får du autokorrelasjon. Og det er også, nå har vi to feilkilder her. For da bryter du forutsetningene. Og da er ikke resultatene dine konsistente. Så dette må løses. Så for å teste på heteroskedasitet, så bruker vi sånn Broach-Pagan-test. Den ligger i IBIUS. Den kommer ut automatisk. Og da får du beskjed om at ting er feil eller ikke. Og for autokorrelasjon så bruker vi ofte Durbin-Watson. Og den Brush-Goodfrey-test. 78. Og ja, begge to kommer i 78. Alt dette kommer ut av IBIUS. Så nå har jeg fortalt deg hva du skal se etter også. Og dere må aldri stole på resultatene deres, hvis disse er signifikante. Da mener jeg det. Ellers vil ikke jeg lese papiret deres en gang. Det er først jeg sjekker. Når jeg ser på en sånn, om han har sjekket for feileder. Hvis ikke så får han en sånn review-messig tilbakemelding om at det vil jeg ha til før jeg. Før jeg skriver review på det paper. Jeg får vist en sånn empirisk analyse. Jeg vil senere i dag dekke heteroskedasitet. Og hvordan vi skal måle det. Og hvordan vi faktisk kan bare bruke heteroskedasitet som en egenskap som vi virkelig kan dra nytte av og modellere noe. Så legger vi til
noen ekstra regresses. Og da har vi sagt det her, og legg values. Og da kan vi faktisk bruke sånne legg-variabler, sånn beta legg xt, og da kan vi ta xt, xt minus 1, xt minus 2, xt minus 3, og vi kan bruke legg av seg selv. Merk dere likevel at denne kan brukes hvis vi tester bare, pass på at ting holder, og han er litt biased, men konsistent. Og da kommer vi til det som er konsekvensen av det her. Det er spurious regressions. Jeg er 2 minutter igjen. Kan jeg si det før vi slutter? For hvis jeg får spurious, hvis jeg får antydning om at dere har gjennomført spurious regressions, ja, da vet du hva jeg gjør. Så, da leser jeg ikke det. Men det som er interessant her, det er at Granger og Newbold, allerede i 74, viser at en simulering, og der brukte bare simulering, bare slengte tall ut, og to independent, tilfeldige variabler, uavhengig tilfeldige variabler, 2 stykker, y og x, bare sleng de ut, lag mange av de, så vil, hvis du kjører en regresjonsanalyse på begge to, y på annen siden, x på uavhengig, så vil tidsstatistikken faktisk anta, han gir oss antydninger om at det er et signifikant resultat. With high probability. Og du får en R i andre som er nær 1. Det er derfor jeg sier til dere, når jeg ser en R i andre som er nær 1, så er et eller annet galt her. Jeg vil i hvert fall sjekke grunnen da, hva det er som skjer. Og det som er farlig da, det er at du high probability, spuriously suggesting, altså det spuriously er feil, bare tilfeldig gjort, strong explanatory power. Og da kommer Newbold og Granger og Newbold i 74, T-variabler er i andre, eller? Combined with the Durbin-Watson test for indicating strong autocorrelation. Altså autokorrelasjonen som kommer ut av feilleddet. For å gjøre det her, få vekk spuriositeten, så tar første differensen. YT, YT minus 1. Altså, husker du hva jeg gjorde av rima? Jeg bare tok differensen mellom det, fra T til T minus 1. Og hvis du har log fra før, hva skjer da? Ja, da har du returns. Ganske greit, altså. Men vi gjør det samme med inflasjon også. Så inflasjon også kan være spuriøs. Så må du ta endringen på inflasjon. T-monisering. Non-stationary variables. Derfor så har du I1, altså det er ikke stasjonære, kontra I som er mer I0, der de har stasjonære. Og da, hvis du har I1-variable, og kun det, da kan du faktisk bruke en teknikk som heter kointegrasjon. Så hvis du har for eksempel en spotpris på strøm, så er det en futurepris på strøm, og så kan du faktisk lage en kointegrasjon mellom de to. Og så lager du et ny regresjon som ser på endringen mellom Y og den andre, og så lager du et feilledd, en sånn error correction model. Du rett og slett legger til erroren bak endringene, rett og slett som skal ta med deg sammenhengen som ligger mellom disse to variablene. Det skal jeg vise til dere senere. Men dette er et så viktig resultat, folkens, at det blir ikke hensyn tatt, og her er alt for mange papir som du rett og slett kan kaste i bøtta altså, på grunn av den da. Og det er på doktorgradsnivå. Så det jeg skal begynne med nå, neste time, jeg skal kjøpe enhetsrøtter,
som skal teste for dere. Og når jeg er ferdig med mine 17, skal jeg se litt på kointegrasjon. Og når jeg er ferdig med kointegrasjon, så skal jeg se på å rett og slett predikere. Med regresjonsmodell. Spørsmål så langt. Greit med litt sol, men det er ikke mye dere ser. Jeg tror hun har bort her, så jeg er sånn. Skal vi hente kake? Nei, da. Kan jeg skru av, da?